sånn pass klært, eller? Hei folkens, det er fredag, det er ukas aller beste dag. Og hjertelig velkommen skal du være til en ny video her på min kanal. Den videoen her skal bli ganske kort og bra, kort og godt, kjapt og kjapt, trygt og billig. Dette er bare en liten video der jeg har lyst til å informere om at Neo Tokyo hadde lyst til å sponse en giveaway på kanalen min. Som da vil si at en av dere heldige seere får lov til å motta en pakke med akkurat det samme godteriet som jeg viser frem på kanalen min i en video for ikke så for lenge siden. Det ligger link i beskrivelsen hvis du vil sjekke ut hva som var i den pakka. Det var sykt mye digg godteri. Så nå har du også sjansen til å vinne akkurat den samme pakka som jeg fikk tilsendt fra Neo Tokyo. Det eneste du trenger å gjøre, det er å legge igjen en kommentar under den videoen her, og så skriver du Neo Tokyo! Så gjør det da! Og god helg!